så begynte du å interessere deg for helsespørsmål? Ja, det falt nok så naturlig. Altså, selv om jeg var fersk homo, så hadde jeg jo fagkunnskap. Jeg var relativt nyutdannet, men allikevel, jeg var allmennlege. Og da ble jeg, som bydelslege i Oslo, ble jeg kjent med Georg Pettersen. Han var også bydelslege i Oslo. Og Georg Pettersen har vært en utrolig viktig person, ikke bare i kampen mot AIDS i Norge, men også homohelse mer generelt. Og Georg, sammen med flere andre, jeg husker ikke navnene på alle, men jeg husker at Kalle Almedal, Roy Karlegård, Per Kristian Svendsen, etter hvert Annbjørg Onsdag. Altså vi var da en gjeng med leger, sykepleiere, psykologer, sosionomer, som etablerte det som da ble hetende Oslo Helseråds rådgivningstjeneste for homofile. Og jeg tror oppstart for det var 1977, så jeg kom på en måte rett fra skapet og til rådgivning. På den annen side så var ikke det så mystisk, fordi at det vi drev med der, det var to ting. Det ene var at vi tok imot folk etter avtale, snakket med folk som hadde problemer. Og det hadde jeg jo noen faglige forutsetninger for, samtidig som vi var jo ikke proffe på homohelse og sånn, men altså det var nok så hverdagsnært. Det var hvordan er det å være deg når du er deg, og det kunne jeg jo noe om. Så vi tok imot klienter, og vi var ute og holdt foredrag i fora med helse- og sosialpersonell. Georg og jeg pleide å dra sammen, og vi var fengsel, og det var barnevern, og det var helsesøstre, og det var jordmødre, og vi var Oslo rundt, og noe av det som var veldig betydningsfullt var at dette var en offentlig tjeneste. Og det tror jeg, det er mulig at det var noe tilsvarende i Amsterdam, men det var ikke det i San Francisco engang på den tiden. Sånn at her var Oslo kommune helt i front. Og det var Fredrik Melby, som den gang var statsfysikus i Oslo. Han var en foregangsmann. Han ga oss veldig stor tillit. Han skjønte at dette var viktig. Han satte dette i system, så vi var en kommunal tjeneste. Vi hadde sentralbord, timebestilling, kontorer, honorar. Og var det noe, så sto han alltid bak og støttet oss. Sa vi noe dumt i møte med media, så kalte han oss inn og fortalte oss hvordan vi ikke skulle gjøre det, men han sto alltid bak. Så han var en samfunnsmedisiner av klasse også. Og det ga også en stor legitimitet når vi var ute og snakket med folk. Og jeg har av og til sett litt, jeg har noen gamle lister over alle de stedene vi var ute. Dette var altså på slutten av 70-tallet. Vi var altså så mye rundt omkring, og jeg tror vi har påvirket ganske mange, både med kunnskap og holdninger. Og det er også litt artig å se, det er ikke så veldig lenge siden jeg kastet overheads, transparenter fra den tiden, og da var jo alt mye enklere. Da var man enten homo eller hetero, for eksempel. Og det var ikke noe, den gangen tror jeg rett og slett ikke det var noe som het bi. Jeg tror det var enda tydeligere hvis noen sa det litt, at det var de som var for feige til å ta skrittet fullt ut. Og jeg husker jo også godt at jeg tenkte jeg kan ikke melde meg inn i noen forening før jeg er helt sikker. Og så ble jeg helt sikker ganske fort da, men allikevel. Men altså, budskapet er nok mye mer nyansert i dag. Den gangen så var det ganske svart-hvitt, og det var også sånn at det var ikke forskningsbasert noe som helst. Det var hva vi ut fra relativt sunn faglig fornuft mente om dette, og hva vi hadde å si til våre kolleger rundt omkring. Ble godt mottatt, og Berthold Grünfeldt var også med i, vi hadde et team av veiledere, vi hadde faste veiledningsmøter med dem, og det tror jeg var Melbys idé om at dette skulle være faglig solid, ingen skulle ha noe å si på det. Kåre Duckert, som var en kjent psykiater på den tid, Berthold Grünfeldt, Tore Langfeldt, de var vår veileder, og Bodil Solberg, som var psykolog i Helserådet, de var vår
veiledergruppe, og vi tok opp saker med dem og fortalte hvordan vi snakket med folk og hadde faglig backing på det. Men du sa budskapet mer nyansert nå. Hva var på en måte budskapet da? Nei, det var å oppdage om man var homo eller ikke, for eksempel. Sånn snakker man jo sjelden i dag. Det vil si, det mange mennesker som gjør det ute i verden, men blant fagfolk av mange slag så tenker man vel mye mer nyansert om akkurat det. Og det var også en ting som var... Vi hadde noe som het militærsaker. Og det var altså de som kom til oss for å få en attest så de kunne slippe militærtjeneste fordi de var homo. Og det var veldig sånn tidstypisk. De ville ikke i militæret, for der var det mobbing og hets. Og militæret ville helst ikke ha dem hvis de var homo, og vi kunne attestere dette, og så var alt greit.